Morgenklubben med Lovende Co på Radio Norge presenterer topp 10-listen sikre tegn på at du er ekte mannfolk. Plass, så jeg hørte at det sa folk. Og så er det plass. Plass. Plass nummer 10. Du kan drepe dyr. Alle dyr. Det er bra å si nå i jaktsesongen. Plass nummer 9. Du våkner alltid med morgengave. Nummer 8. Du ser ikke på luft i magen som noe problem. Nei, det vet vi. Ja, det er en liten fjerde ny, og det skal ikke stoppe Geiske. Plass nummer 7. Du driter. Nei, du eter markebrød og driter kongler. Jeg var så opptatt. Og nummer 6, ja. Du eter gjerne og driter kjøtting. Hvor mye driting er det? Ja, det var voldsomt. Er vi ferdig med den nå, eller? Ja. Nummer 5. Du vet hva offside er. Ja, hva er offside? Nummer 4. Nummer, ok, nummer 4. Den eneste følelsen du viser er sult. Åh, der er macho, der er macho. Plass nummer 3. Du vet hva en toppa kasse er. Hva er det for noe? Ja, jo, det kan jeg forklare. Det er, jeg har jobbet på flaskelager på Jakobs. Det er de gamle kassene med øl, 24 ja. Stykker ja. Så setter du da grisungene, altså de små ølflaskene på hodet. Da dumpa. Får du plass til 15 til. Det vil si 39. Da så kassa renner over liksom. Hva er mannfolk nå? Toppa kasse, du er mannfolk ja. Nei, jeg kan det. Hjelper det, ikke noe, det er grans. Toppa kasse, 39. Det var ikke det ja. Plass nummer 2. Du får alltid start på motorsaga på første forsøk. Er det mannfolk? Og plass nummer 1 på topp 10-listen. Sikre tegn på at du er ekte mannfolk. Plass nummer 1. Du kaller grønnsaker for kaninfor. Morgenklubben med Lovende Co på Radio Norge presenterte topp 10-listen. Sikre tegn på at du er ekte mannfolk.